Helt siden jeg var ungdom har jeg drømt om å leve i naturen og av naturen. Jeg hadde en plan om å bygge meg en hytte på fjellet og leve av jakt og fiske, sopp og bær. En hytte ble det, og mye fisk, sopp og bær ble det også. I årene som har gått har jeg krysset Norge på tvers fra Sverige til Bergen, og hatt mange lange fjellturer spesielt på Hardangervidda. Jeg kjenner at alderen begynner å tynge meg noe, og jeg føler meg fornøyd med litt mindre fysiske utskeielser. I år vil jeg derfor nyte fjellet i nærheten av hytta mi i Hallingdal, og leve en uke av det jeg har sanket selv i naturen. Det var en fisk hier dran und hier dran. 2 Fische. I dag skal det bli fiskesuppe med sopp. Takk for mat, herre. Denne kniven den har jeg fått i gave ifra Langedrag. Jeg har vært på middelalderdagen med pil og bue, så når jeg er på hytta så liker jeg å bruke den. Så tar hun jo halen helt innunder buken. Jeg har gått fra det ene reinsdyret som sto på fjelltoppen og skal prøve å komme meg inn på det andre. Det er ikke ofte jeg har opplevd det slik og vil gjerne nytte anledning når den byr seg. Sist jeg så den, sto den lett til høyre for fjelltoppen. Nå har jeg vinden imot meg og har tenkt å komme helt til topps, altså bare noen få meter fra der den står. Meter unna toppen.
jager nok opp. Men han virker være nysgjerrig enn skremt. Det kan godt hende at han går en runde, og så står han på samme sted. Kanskje skal jeg sette opp kamera der, så kommer han kanskje tilbake dit. For en opplevelse. Jeg posterer meg på toppen igjen, og akkurat som antatt kommer bukken rundt hjørnet igjen, i rolig tempo. Her skal jeg sitte en stund, og bare nyte fjellene, vannene og reinsdyra. Som ungdom i Tyskland gikk jeg mange turer i skogen, og jeg visste akkurat hvor jeg skulle finne rådyrene. Nå vet jeg akkurat hvor jeg kan finne reinsdyrene også. Tilbake til fiskeplassen min velger jeg en annen rute enn den jeg kom. Og jammen meg kommer jeg over noen få molter. Min svigermor, hun kunne mange ordtak. Hun ville nok ha sagt lite, men godt, som mann og pattekatta. Jeg har kommet til kanten av høyfjellet igjen og ser utover fiskevannene mine. Gleden og forventningen bare stiger. Kona mi sier det er grus med smak. Fint å ha med seg frukt fra egen hage når jeg finner så lite mat i fjellet. Nå er jeg nede ved vannet mitt igjen, og det har blitt vind.
Da øker sjansen betraktelig. Nå skal det avgjøres om det blir skogssoppsuppe, eller om det blir fiskesuppe med skogsopp. Das war ja so schade, dass das hier nicht geklappt hat. Und da wollte ich schon aufgeben und habe gedacht, na, aber geh noch mal los, mach noch mal einen Versuch. Und dann plötzlich an der Angel. Und was ist denn hier los? Das sieht ja in 2 Richtungen. Hallo? Und dann habe ich gesehen, da war ein Fisch. Hier dran und hier dran. 2 Fische. Und dann eingeleiert und aufgepasst, dass sie nicht abgefallen sind. Und kurz bevor ich dann an der Hand hatte, war der eine abgefallen. Aber den einen, den habe ich gekriegt. Toll! Da gibt's heute Fischsuppe! Ja, var det rent bord. Ja, finne fram her. Til og med her har det forsvinnet noe mer. Det var noen sånne små finner og litt forskjellig. Men det kan jo være fugler, det. Velkommen til dagens gourmetkjøkken. Oppgradert i dag, med bord. I dag skal det bli fiskesuppe med sopp. Da begynner jeg med suppa, eller fiskekraft, fra abbor som jeg har forberedt. Wow! Se på den! Mens jeg tar inn fisken, tenker jeg på troen som jeg har fått. Noen har spurt meg om jeg er prest. Det er ikke det jeg jobber som, men prest er jeg likevel. Apostelen Peter sier at alle kristne er prester for Gud. Peter var yrkesfisker og fikk oppgaven av Jesus om å fiske mennesker.
den som er en kristen, er også en som er utsendt av Gud. Gå ut i all verden og forkynn evangeliet, sa Jesus til Peter og disiplene. De første kristne var lydige og vitnet om Jesu død og oppstandelse, og hva dette betyr for oss mennesker. Og det har ikke forandret seg. Troen på Jesus skal deles. Jeg håper at ingen tar anstøt av at jeg forteller om troen. Jeg vil også være med og dele. Om jeg skulle holde skjult det beste jeg selv har fått, så var jeg et dårlig menneske. Men kjærligheten fra Gud kan ikke tvinges på noen. Den kan bare tas imot av et åpent hjerte. Jesus står for døren og banker. Om noen hører hans røst og åpner hjertedøren, der vil han gå inn. Jeg liker å skjære rein filet. Når man skjærer filet, så kan man også bruke resten av fisken til å koke suppe av. Når jeg prater med folk om at jeg fisker mye abbor, så sier de av og til at det er så mye bein i det. Det blir ikke et bein i de filetene jeg skjærer. Men det er ganske spisse bein i abboren. Så de kan liksom ødelegge litt matopplevelsen. Man må være litt nøye med å filetere ordentlig. Den her, den er helt rein for bein. Da sier jeg bare god middag. Det gir meg stor glede å høste det jeg har sådd og stelt med i hagen. Som troende så jeg også å få høste både glede og velsignelse. Både speidere og konfirmante følger jeg over en lengre periode i livet, og jeg fryder meg når jeg hører at de bevarer troen. Og da har vi gulrøtter, kålrot, sopp, purre, fisken. Så den er ferdig, den må jeg bare legge opp i suppa til slutt. Da er vi klar til å ha grønnsakene oppi. Grønnsakene, soppen, og gir den en dash med salt. Den gamle flisen, den tålte ikke varmen, den. Den sprakk. Men den gjør fortsatt nytta si. Nå er grønnsakene møre. Da har jeg litt purre oppi. Den trenger ikke så mye varme. Så er det straks litt jevning. Det skal være sånn på dette kjøkkenet. Takk, Herre. Takk for deilig middag.
Mygg og røyk, det får man tåle når man er på utekjøkken. Men den kvistbrenneren, den er genial. Har man et stort bål, så blir det som regel alt for varmt å sitte så nære. Og du kan ikke holde kroken på kjelen til slutt lenger. Det blir så mye varme utover. Dagens dessert. Skinntryte. Ligner på blåbær. Det å legge ut mat til dyret, det har vi egentlig holdt på med hele tiden her oppe. For noen år tilbake så fikset jeg opp det gamle fuglehuset. Det er jo Chopin. La på da. Skingel på verdens minste tak. Og det er jo ikke bare fugle, det er jo ekorn. Massevis med ekorn som regel. Opp til 3-4 stykker. Det er det geviret som henger på annekset. Det er fint for dyra. Den var hel, jeg fant den oppe i fjellet der. Og så etter hvert så begynte den å bli litt mindre og mindre, fant jeg ut. Så begynte den å bli hula ut til og med. Så jeg det til slutt at det var fugler som begynte å hakke på det, og så spiste salt. Jeg har til og med et bilde. Ekornet spiser saltet. Jeg har jo gått i fjellet i dag og svettet masse. Jeg synes det er godt med salt da.